Ok, dette her en test. Det her den første testvideoen vi legger ut med nye kamera. Vi tester både lyd og bilde. De første 10 minutter skal være slik at vi får med hele tavla, i tillegg til prosjektøren. Deretter skal vi teste ut de andre 10 minutter, så dette blir en totalt 20 minutters film. Skal vi teste ut med å zoome litt inn og få bare 70% av tavla. Og så ser vi om det er stor forskjell på kvaliteten på de to situasjonene. Så nå har jeg mikrofon. Jeg har på både kameramikrofon og høyttalermikrofon for dem som potensielt skal sitte her og høre på live. Skal vi se. Dette er kun en testforelesning. En time inn. Hele tavlen. To time inn. 70% av tavlen. Dette er det vi skal prøve å teste nå, og så ser vi hvordan det går. Ok, da tar vi et eksempel fra kompendiet. Eksempelet som er på side 138. Eksempel, side 138. Det er en anvendelse av det vi har lært om derivasjon. Og siden mange av dere skal gå på logistikere, og som også skal ha, eller faktisk har dette semesteret, innføring i supply chain management, så tar vi et eksempel derifra. I faget SCM 200 lærer man blant annet om lagerstyring. Man lærer at det koster penger å ha vare på lager. Den totale kostnaden TC per år forbundet med investerings- og bestillingskostnader er gitt ved følgende. Total kostnad. Total cost som funksjon av Q. Det er gitt ved David gange C. Jeg skal ta symbolforklaringen ganske snart. Pluss Q halve gange H, pluss David Q gange Sigurd. Hvor David, det er det samme som, nå skriver det bare demand, altså etterspørsel, for hvis vi ser her i kompendiet på side 138, så ser vi hva symbolene er. Det er altså demand, det er altså etterspørsel per år. C er lik cost, altså enhetspris, pris per enhet. Q er altså quantity, quantity. Og H er lik lagerkostnader. Og det er ikke sikkert dere ser det nederste der, så la meg kladde litt på siden. Kladd. Fordi den lagerkostnaden, den skrives på forskjellig måte, avhengig av disiplin. Noen bruker lagerkostnader og skriver det som produktet av lagerrente gange enhetskostnaden, som det faktisk er. Og vi kommer til å bruke den notasjonen her, nemlig at lagerkostnaden H, store H, er lik I gange C,
Der altså hvor I lik lagerrente. Lagerrente og C altså lik enhetskostnad. Enhetskostnad. Og H-en selv, det altså lagerholdkostnad. Lagerholdkostnad. Per enhet per år, og det litt viktig. Så la oss understreke det. Per enhet per år. Så la oss bare vite det faktum at lagerholdkostnader per enhet per år altså produktet av renta ganger enhetskostnaden. Og det skjønner vi jo hvis vi tenker også intuitivt ut fra et økonomisk ståsted at når lagerrenta stor så blir også lagerkostnaden stor. Og det lagerrente på, det altså enhetskostnaden. Så det ting som veldig dyrt, og som vi har stor rente på, og stor lagerrente på, så har vi altså en stor lagerholdkostnad. Og økonomisk sett så kan vi forklare det ved at hvis du har en ting som koster veldig mye, for eksempel en bil da, som koster 1 million, og du har veldig mange sånne biler på lager, så binder du opp kapital, og du binder opp kostnader, og når du binder opp kostnader og på en måte ikke frigjør eller realiserer det i form av å selge bilene til en kunde, så det forbundet med kostnader. Økonomisk sett så stemmer det med intuisjon. Så la oss bruke den H-en der til å forklare det. Og deretter så skal vi gjøre en del oppgaver basert på den funksjonen der og analysere den kostnaden der og gjøre det som det optimale i forhold til visse kriterier. Så la oss starte da med oppgaven A som platt. Og her ser vi på en spesiell bedrift da. Anta at du innkjøpsansvarlig hos Oshaug Metall. Du skal kjøpe inn spesialbolter til en bestemt type propeller. Og Oshaug Metall, de lager også propeller og trøstere til store skip. Og i den sammenheng så en del av accessoryen, altså tilleggsutstyr som du må ha for å levere propeller, altså bestemte type bolter. Og anta da at for denne bedriften så har vi David ligger 7,30. Altså det etterspørselen per år. Enhetsprisen 29 kroner per bolt. Lagerrenta 15. Og ordrekostnaden S. Det betyr at hver gang du gjør en kostnad, gjør en ordre, så det forbundet med en kostnad. Og da forstår vi at dette leddet her, det kostnaden forbundet med å ha varer på lager, altså ordrekostnad, lagerkostnad. Så det her lagerkostnad. Dette leder derimot. Nå tok jeg feil faktisk. Det her faste kostnader. Det her lagerkostnad. Det
Dette her lagerkostnaden. Det den kostnaden som forbundet med det faktum å ha varer på lager. Og da ser vi at jo større kvantum du har på lager, jo større kostnaden. Så det lineært til Q. Dette leddet derimot inverst i Q. Altså det skalerer som 1 over Q. Så det sånn at jo større kvantumet blir, jo mindre blir det leddet her. Og det leddet her altså forbundet med ordrekostnaden, altså den kostnaden, den gjennomsnittlige kostnaden som forbundet ved at du foretar en ordre. For bare det å starte opp en ordre koster penger, og i dette tilfellet så koster det 450 kroner. Slik at det her ordrekostnad. Og når dette øker med Q, og dette minker med Q, så kan vi håpe på at det et optimum. Og da ligger det til rette for at dette et optimum som optimerer kostnaden, altså som gir en minimal kostnad. Som minimerer kostnaden. Og om det et maksimum eller et minimum vi får ved å derivere her, da må vi egentlig gjøre andre derivasjonstesten, men den skal vi droppe foreløpig. Så la oss bare se på den her i første omgang og prøve å plotte denne. For å plotte denne så bruker vi de tallene vi har oppgitt og lager en verditabell. Da plotter vi Q her nå. Q, sånn, og så total cost av Q her. Og så velger vi for eksempel Q da, lik 100. Og så tar vi også Q lik 200, og så videre. Helt til vi får det som det intervallet vi skal plotte over. Og det overlater jeg til dere og gjør selv. Og det du får, det en sånn kurve. Så denne funksjonen ser sånn ut når du plotter. Og bare å bruke stirremetoden her nå, så skjønner vi at denne har et minimum. Det altså et kvantum Q, som kalles da EOQ, som sånn at dersom vi gjør så stor bestilling hver gang vi gjør en bestilling, så det den bestillingen som gjør at kostnaden, lagerkostnaden, den totale lager- og bestillingskostnaden, minimal. Det ser vi allerede grafisk ved å se på den figuren. Og vi ser faktisk også det at det 390 det her nå, bare ved å bruke stirremetoden og løse grafisk. Så la oss derfor også bare se da, løse grafisk, oppgave B, gjør vi kort versjon her. Løser grafisk. Det betyr at EOQ, den da tilnærmet lik 390 enheter. Og det viktig å ha med hva slags type ting enheter dreier seg om. Her det enheter, altså hva som benevninger Og benevninger her antall enheter, i dette tilfellet så det bolter. Så om vi bestiller 390 bolter, så det mest gunstige antallet vi bør bestille for hver gang vi gjør en ordrebestilling, for å minimere denne funksjonen. Så den spesielle Q-en, som vi kaller EOQ, som sånn at den totale kostnaden blir minimal. Det gitt i dette tilfellet ved 390.
Det altså den kuen som minimerer kostnaden vår, og det selvfølgelig det vi ønsker, å få minst mulig kostnad. Så da har vi løst den her grafisk. La oss også løse den her analytisk og vise et generelt uttrykk. Finn EOQ analytisk. La oss finne den formelen her analytisk. Og da vet vi at det punktet det ett punkt på denne grafen her som skiller seg ut fra alle andre punkt på grafen. Og det det punktet som helt i bunnen der, i bunnlinja. Helt på bunnen av grafen. Det skiller seg ut, det punktet, fra alle andre punkt ved at stigningstallet i det punktet null. Slik at om vi trekker en linje gjennom akkurat der, så altså stigningstallet til den linjen akkurat i bunnlinja null. Og det det som kriteriet for å finne et analytisk uttrykk for EOQ, nemlig at stigningstallet i minimum lik null. Og det altså stigningstallet til Q. Stigningstallet til den totale kostnad. Så den totale kostnaden har et stigningstall. Totale kostnadsfunksjonen har et stigningstall som null akkurat i bunnlinja. Og da setter vi inn for det, så da tar vi bare dQ av, lik null. Og så setter vi inn for EOQ her nå. Setter vi inn for totalkostnad her nå. Og den jo gitt ved det her, så da trenger jeg litt mer plass. La oss si sånn, så setter jeg inn for total kostnad, som blir D ganger C pluss Q halve ganger H pluss David delt på Q ganger Sigurd og da skal vi Q-derivere det uttrykket her og starte med å Q-derivere den første termen. Og den uavhengig av Q, så den forsvinner og blir null. Og så Q-deriverer vi den her. Og den lineær i Q, og står vi den bare med koeffisienten foran, som i dette tilfellet H halve. Så skal vi derivere en invers av Q. Og da skal jeg kladde litt på siden her, for å vise dere en lur måte å skrive om den der på en sånn måte at det mye lettere å derivere. Kladd. Dere enige i at leddet David delt på Q ganger Sigurd? At det det samme som David ganger Sigurd ganger Q opphøyd i minus 1. Dere enige i det? Slik at minus 1, det betyr bare at det en annen måte å skrive det faktum på at Q ener i kjelleren. Og når vi skal derivere den der, så det da mye enklere å derivere den her ved å hjelpe av å bruke helt vanlige regneregler. Så la oss skrive om den her i henhold til det vi sa her.
David gange Sigurd gange Q I minus første. For da ser vi at det her jo bare en koeffisient foran. David gange Sigurd gange minus 1 som kommer ned, gange Q I minus 2. Og nå har vi kommet ganske langt, for det vi trenger å gjøre nå, det jo egentlig bare å flytte en karen der over på andre siden. Og når vi gjør det, og så behelder vi den, da har vi H halve lik, og så flytter den over, så det minus, nytt minustegn, så minus og minus til pluss. David Sigurd gange Q, gange 1 over Q I andre. Legg merke til en ting. Nå har jeg også brukt det faktum at Q I minus 2, det det samme som 1 over Q I andre. Og når jeg gjør det, så ser du det at det hensiktsmessig her å gange med Q I andre på begge sider, for nå ønsker vi å løse med hensyn på Q alene. Løser med hensyn på Q alene. For når vi ganger da med Q på begge sider her, så får vi Q I andre der, og vi får Q I andre der. For da ønsker vi å få alle Q'ene på venstre sida, og alt det andre på høyre. Ok? Og da ser vi at denne kan strykes mot denne. Og vi står igjen med Q I andre gange H halve lik David gange Sigurd. Og så ser vi igjen at hvis vi nå tar og gange med 2 delt på H, eller vi kan ta ett og ett steg da, slik at det ikke blir for mye, så tar vi ett og ett steg. Hvis vi får vekk den toeren der, så ganger vi med 2 på begge sider, eller ganger med en toer her, og da må vi gange en toer også på andre siden. Så hvis du ganger med en toer på ene siden, så må du gange med en toer på andre siden. La oss vite et trivielt eksempel, at 7 lik 7, det alle enige om. Men hvis vi tar og ganger noe med den der, med en toer på den siden, så blir jo der 7 ganger 2, 14. Men for at det her fortsatt skal være likhet og fortsatt skal gjelde, så må vi også gange med en 2 på andre siden. Og da får vi at det her 14 lik 14. Så hvis du ganger med et tall på ene siden, så prisen du betaler at du også må gange med et tall på andre siden. Så la oss gjøre det. Sånn, og sånn, da stryker vi den toeren og står igjen med Q I andre gange H lik 2 David Sigurd. Nå ser vi at vi nesten I mål. For det vi nå kan gjøre, det jo bare å dele på Helge på begge sider. Og da ser vi det at den går mot den. Og da står vi igjen med Q I andre lik 2 David Sigurd delt på Helge. Og husk også det, som en liten kommentar her, bare en liten kladd til. Q I andre, eller Q I andre sånn. Hvis vi tar kvadratrot av det, så det samme som Q I andre gange en halv, som lik Q. Så hvis vi tar kvadratrot på begge sider her, så vi I mål. For da tar vi bort den, og så kvadratrot der. Nå har jeg hatt et 10 minutt kvarters forelesning. Jeg har brukt hele tavla. Jeg har snakket relativt normalt.
brukt to mikker. En mikk som i auditoriet, og en mikk som til kamera. Jeg håper at kvaliteten på hele tavla nå såpass bra at dette kan vi leve med. Jeg kommer også nå til å zoome inn slik at jeg får tavla herifra og bort. For å se om det blir såpass kvalitetsheving at prisen verdt å betale. For egentlig så ønsker jeg hele tavla, men vi skal bare prøve nå og se. Det blir også spennende å se om en våt tavle dramatisk mye dårligere å lese fra enn en tørr tavle. Ok, da går vi hit, tar 70% av tavla og ser om kvaliteten på, eller lesbarheten på tavla blir mye bedre nå enn det var i stad. Ok. Og detaljene på det her, det finner dere i kompendiet. Der ser du at vi har gått gjennom dette. Og her ligger alle detaljene. Altså det stigningstallet til TC som lik 0. Altså stigningstallet til den totale kostnaden, det det som skal være 0. Det det som gjør at det altså dette her som gjør at det punktet her, stigningstallet her nå, skiller seg ut fra alle andre punkt på denne grafen. Ok. Så la oss se hva det her betyr for vårt firma. Oppgave David med de tallene her nå. Da skal vi finne ut hva OQ for noe. Og da bruker vi resultatet fra forrige graf som 2 David ganger Sigurd. Og her renta oppgitt og enhetskostnaden oppgitt. Og av den grunn så bruker vi det faktum, la oss kladde litt her, at H lik I ganger C. Så da skriver vi her I ganger C i stedet for. Så setter vi inn tall, og vil jeg merke til en ting, det her veldig viktig. Først skriver hun formelen med bokstaver. Veldig mange av dere har lyst til å gå rett på sak og druse inn tall med en gang. Ikke gjør det. Skriv opp formelen først, og deretter sett inn tall, det mye ryddigere. Og så kan vi sette inn de tallene,
som interessant her, og det to, og Daviden vår. Hva var den? Den var oppgitt I oppgaven. Jo, den var 730. Gange Sigurd. Og Sigurd, den var 450 kroner. Delt på 15%, og det altså 0,15. La meg kladde litt her. 15%, det har vi lært om prosentet av 100. Så det 15 hundredeler. 15 delt på 100. Og det 0,15. Og så satte vi inn kostnaden, jeg tror det var 29 kroner. Og her skal vi egentlig sette inn benevningene. Men benevningene vil være på en sånn måte at det her går akkurat opp og blir dimensjonsløst. Slik at dette her går akkurat opp og det blir bare et tall. Altså det blir bare et antall som dimensjonsløst. Så det kunne vi ha sjekket, men vi gjør det enkelt her nå og bare setter inn tallene som sådan. Men hvis vi også sjekker det her, kan vi gjøre øvinger. Så ser vi at benevningen akkurat kansellerer, og vi står igjen med 389. Denne overgangen her kalkis. Og jeg forventer at det dette dere bruker kalkisen til, at dere kan håndtere kalkisen tilstrekkelig til å kunne sette inn tall, ta kvadratrøtter og gjøre enkle operasjoner. Det det jeg forventer av dere I forhold til bruk av kalkulator. Så hvis vi skal gi en tolkning på dette her, så betyr det at hver gang Osøy Metall skal bestille disse spesialboltene, og fordi at det ordrekostnader forbundet med hver ordre, fordi at det lagerkostnader forbundet med å ha bolter på lager, så det et optimalt kvantum som Osøy Metall bør bestille hver gang. Så for å minimere den totale kostnaden, så bør Osøy Metall bestille 389 bolter hver gang de gjør en bestilling. Det det som minimerer kostnaden, altså som det mest kostnadseffektive. Og da ser vi, bare ved å sammenligne med det vi gjorde I oppgave A, at dette stemmer jo fantastisk godt. Altså, den grafiske løsningen stemmer godt med den analytiske. Analytisk løsning. Og den stemmer med den grafiske, og det neste oppgave. Men da stopper vi her, for nå vi ferdig med den der delen, og nå har jeg holdt på en halvtime, og det nok I forhold til å avgjøre om dette her en teknisk kvalitetsmessig tilstrekkelig til at folk kan følge det her på YouTube. Så jeg vil avslutte med å si at dette her en testforelesning, bare for å teste om kvaliteten på lyd og bildet tilstrekkelig. Og vi har delt inn den forelesningen her I to, der vi har I snakkende stund 70% av tavla, og der vi også I første halvdel brukte hele tavla. Håpet mitt at det her med hele tavla så god kvalitet at vi kan bruke det.